Ja, I dag har jeg drukket kaffe med Tore Vestby, som mangeårig ordfører I Frogn, og som vicepresident I Mayors for Peace I verden. Og nå får altså Eiken fredsprisen. Hva vil du si til Eiken? Jeg må jo først få lov til å gratulere på det aller hjerteligste. Vel done, dere har kommet som en frisk vind inn I vår felles agenda. Og vi henrykte over at dere har fått prisen. Dette skaper en ny bevegelse I muligheten av å få til en atomvåpenfri verden? Ja, jeg tror på at ut av alt så kommer det muligheter, og nå har vi en mulighet til å ytterligere få fram vårt budskap. Hele verdens øyne nå på Oslo, og vi ordførere I Norge og Mayors for Peace, vi vil gjerne bidra til at det her blir ordentlig trøkk på saken. Flott.